Kultur og ledelse, det kan ikke måles. Er dette noe du har hørt før? Vi i Great Place to Work, vi hører dette ofte. Fra ledere, fra HR. Og dere selv, dere har jo gitt oss noen utfordringer. Da dere meldte dere på, så sa dere at det største utfordringen vi har rundt medarbeiderundersøkelsen, det handler om det å velge riktig metodikk. Det handler om å vite at vi stiller de riktige spørsmålene. Det er for dyrt, og det er for stort, det er for tidkrevende. Og så er det denne her da. Det er jo bare nok et HR-prosjekt. Det har ingen forretningsmessig verdi. Velkommen til Great Place to Work. Mitt navn er Marianne Køyen Paulsen. Og vi skal i dag sammen utfordre dette. Vi skal utfordre om medarbeiderundersøkelsen faktisk har en effekt. Har det en verdi, eller er det helt bortkastet? Vi i Great Place to Work, vi argumenterer jo, du må faktisk måle. Medarbeiderundersøkelsen har en verdi, hvis det gjøres på riktig måte. Og det er det vi skal se på i dag. For du må nemlig måle, og det har kanskje aldri vært viktigere å måle enn nå. Og det vi har sett nå med covid-krisen, det er jo det at denne krisen har endret ledelse, kanskje for alltid. Og det betyr, det er jo det at krisen nå har blitt den nye normalen. Vi må ta det fra krise til faktisk transformasjon inn i kontinuerlige endringsprosesser, forbedringsprosesser, oppfølgingsprosesser. Det er sånn det nå er. Det er den nye normalen. Og det vi i Great Place to Work har lært da, gjennom de siste månedene, så kan vi se at lærdom 1, det er jo det at krisen, som nå har blitt den nye normalen, det gjør jo at vi må jobbe deretter. Vi sitter mer på distanse. Vi er ikke så tett på ved at vi har fysisk kontakt som vi var før. Så det har blitt en ny normal. Den andre lærdommen vi har gjort oss, det er jo det at de beste faktisk har blitt enda bedre. De som før har lykkes med kultur og ledelse, de som har lykkes med kultur og ledelse over tid, de har tatt kvantesprang når det gjelder å lykkes også i krisetider. Og de som tidligere har hengt etter, de henger nå enda lenger etter de andre. Så kultur og ledelse har blitt et mye større konkurransefortrinn gjennom den krisen vi nå har vært igjennom. Og det er jo dette vi skal se på i dag. Og vi skal sammen se på hva er det de har gjort da, de som lykkes. Hvorfor har de lykkes, og hvordan har de lykkes? Og i webinaret så skal vi nå først se på hvorfor vi faktisk skal måle kultur og ledelse. Så skal vi se på hvordan vi måler kultur og ledelse. Og så til slutt så skal vi se på hvis vi da gjør de riktige tingene. Vi måler de riktige tingene gjennom riktige metodikker og riktige verktøy. Hvordan kan vi sørge for at vi faktisk har oppfølging og faktisk sikrer utvikling gjennom at vi beveger organisasjonen. Så disse tre tingene skal vi se på nå sammen den neste halve timen. Vi kommer til å ha en Q&A-session på slutten, så har du noen spørsmål, så skriv det inn i chatten, og så tar vi også en oppsummering på slutten, hvis det er noe dere ønsker at vi skal svare på. Vi i Great Place to Work, vi jobber hver eneste dag med å utvikle de gode arbeidsplassene gjennom bærekraftig kultur og effektiv ledelse. Men det er ikke en hvilken som helst kultur vi er med på å utvikle. Det handler om høy grad av tillit. Det handler om en kultur preget av høy grad av tillit, og ledelse preget av høy grad av tillit. Kultur? Hvordan er egentlig kulturen hos dere? Hvem er dere? Hva er det som sitter i veggene? Hvordan forklarer dere hvem dere er? For kultur, det er veldig enkelt definert som måten vi gjør ting på her hos oss. Kultur, det er måten vi samhandler på.
Kultur, det hvordan den enkelte føler seg motivert til å gjøre eget arbeid. Og da det jo å få utviklet denne kulturen basert på tillit. For det vi nå ser at stadig flere ledere, stadig flere virksomheter ser den sterke sammenhengen mellom kultur og mellom prestasjon. Mellom kultur og mellom lønnsomhet. Så da skal vi se litt nærmere på hvorfor. Hvorfor skal vi måle kultur og ledelse? Nyere forskning og empiri det viser at det en sterk sammenheng mellom kultur og finansielle resultater. Det kulturen som skaper de overleggende resultatene. Dette det gjort studier av, for eksempel på Handelshøyskolen BI her i Norge. Også på London Business School i UK. Og det vi ser fra et studie i USA, så ser vi det at de gode arbeidsplassene på Fortune Top 100, de har en 3 ganger høyere avkastning på børsen over tid enn gjennomsnittsbedriftene. Så vi ser da den sterke sammenhengen mellom kultur og mellom lønnsomhet. Det tillitsbasert kultur, og tillitsbasert ledelse som driver prestasjoner, som driver resultat. Og i tillegg så ser vi at det har innvirkning, det driver også attraksjonsverdien, attraksjonskraften, merkevarebyggingen, dette vi ofte snakker til som employer branding. Vi ser på at det hjelper virksomheter å bli enda mer agile. Vi styrker også arbeidsstabiliteten. Vi får en mye mer stabil arbeidsstyrke. Vi reduserer medarbeideravgangen. Vi øker medarbeidertilfredsheten. Vi øker kundetilfredsheten, som igjen fører til faktisk at vi får mer salg. Og vi øker vår egen innovasjonsevne. Så sterke drivere som viser hvorfor vi faktisk skal investere i kultur og ledelse. Og vi i Great Place to Work, vi har jo gjort studier av det norske arbeidslivet. Her måler vi kvaliteten på kultur og ledelse i det norske arbeidslivet, som gjør at vi vet kvaliteten hos gjennomsnittsbedriftene. Vi vet også kvaliteten på kultur og ledelse hos de som lykkes, de som får det til. Og det vi da ser at de gode arbeidsplassene, de har medarbeidere og ledere som i høyere grad opplever relasjoner preget av tillit, stolthet, fellesskap. De har ledere og medarbeidere som i høyere grad motivert av mening, mestring og autonomi. Og i tillegg til det så har de lederpraksiser som fostrer bevisst hverdagsledelse og som støtter lederne i å utvikle denne gode og effektive kulturen. Så hvis du da får spørsmålet en annen gang, hvorfor skal vi investere i kultur og ledelse? Så har vi akkurat svart på det. For det kultur og ledelse som driver lønnsomhet, som driver motivasjonen internt, som gjør også at man presterer bedre. Og da bør vi jo kanskje se litt på hvordan skal vi måle dette her da? Når vi vet hvorfor, hva det vi faktisk skal måle? Og hvordan skal vi gjøre dette? Great Place to Work, vi som jeg egentlig startet med å si, vi utvikler de gode arbeidsplassene, men det vi egentlig gjør, det jo at vi hjelper virksomheter med å utvikle sitt største og viktigste konkurransefortrinn, kultur. Vi gjør dette på 3 måter, gjennom å måle denne kvaliteten på kultur og ledelse. Vi gjør det gjennom å støtte sånn at vi sørger for utvikling og bevegelse gjennom god prosessdesign. Og vi gjør det gjennom at vi anerkjenner de som faktisk lykkes. Og det ligger mye godt i dette med å anerkjenne. Det å anerkjenne de som faktisk satser på det, og de som får det til. I dag
Så eller først nå så skal vi fokusere på dette med måling for å se på hvordan vi faktisk skal måle. Og dette gjør vi gjennom å skape innsikt og analyser inn i organisasjonskulturen, inn i ledelsens praksiser og inn i ledelsens effektivitet. Så la oss dykke nå ned i hver og en av dem, og vi starter med organisasjonskulturen. Når vi hjelper deg og virksomheter med innsikt inn i organisasjonskulturen, så gjør vi det gjennom å måle, evaluere og anerkjenne kulturen gjennom verktøyet tillitsundersøkelse. Tillitsundersøkelse, det er vår metode eller vårt verktøy for medarbeiderundersøkelse. Tillitsundersøkelsen, det er verdens mest anvendte medarbeiderundersøkelse. Den anvendes i alle land, på alle kontinenter, og også av flere virksomheter internt her i Norge. Tillitsundersøkelsen, den ser på hva en god arbeidsplass er fra medarbeidernes perspektiv. Og det vi da ser på, det er gjennom 60 påstander, så avdekker vi en. De relasjonene, eller i hvilken grad medarbeidere og ledere opplever relasjoner som er preget av tillit, stolthet og fellesskap. Dette er tre helt fundamentale relasjoner for å bygge tillit, for å bygge den gode arbeidsplassen. Og da snakker vi om relasjonen mellom medarbeider og ledelsen. Den relasjonen, den skal karakteriseres av gjensidig tillit. Det går ikke kun én vei, det går begge veier. Så skal relasjonen til jobben karakteriseres av høy grad av stolthet. Er vi stolte av jobben vår, av det vi leverer til markedet, samfunnsbidraget? Og relasjonen til kollegaene skal preges av en høy grad av fellesskap, det at vi føler omsorg for hverandre. Det at vi føler at vi er en familie som ønsker å gå det lille ekstra for hverandre. I tillegg til disse tre fundamentale relasjonene, så avdekker også disse 60 påstandene kvaliteten på tillitsbasert ledelse. Og det handler om ledelsens oppfattelse av at den er troverdig, av at de oppfattes som respektfulle og rettferdige. Så da har vi relasjonene, og vi har dette med ledelse. Og denne tillitsundersøkelsen, den bygger på 30 års erfaring, forskning, data, som gir deg den handlingsrettede innsikten som nå er så veldig viktig å få. Og den gjør det veldig enkelt å kunne identifisere virksomheten din sine styrker og forbedringsområder. Vi avdekker da kvaliteten på mening. Hvordan er det med ledestjernen hos dere? Har dere en tydelig strategisk retning? En god og sterk indre motivasjon som er selve kjernen? Hvordan er det med mestring? Hverdagsledelsen? Er vi tette nok på? Har vi åpenhet og tydelige forventninger til hverandre? Og hvordan er det med autonomien? Hvilke forutsetninger har medarbeideren hos oss for å bedrive autonomi, medarbeiderskap, egen selvledelse og dette med å ha spillerom? Så handlingsrettet innsikt er det som kommer ut av disse 60 påstandene. Og sammen da, så kan du si at tillitsundersøkelsen, det er det som gir innsikt på om det er en god arbeidsplass, basert på medarbeidernes perspektiv, hvor en god arbeidsplass preges av tillit, stolthet og fellesskap. Og det er tre enkle ting som kundene våre trekker frem med denne undersøkelsen. Det er et kompass for ledergruppa. Det er ledelsens kompass. Det gir oss riktige pekepinn på hvor vi må bevege oss. Det er ikke fra A til B til C. Kanskje vi må gå via A. Hvilken kompasskurs må vi stake ut for å faktisk kunne utvikle organisasjonen og nå de strategiske målene vi ønsker å nå? Det er benchmarks du kan stole på.
som gjør faktisk at du får vite hvor din virksomhet I forhold til de andre nivåene på norsk arbeidsliv. Også benchmarks internt. Hvordan gjør ulike avdelinger det opp mot andre? Og den tredje, det handler jo om konfidensialitet, ved at vi en tredjepart som går inn og holder I alt det tekniske for virksomheten. Ja, det var medarbeiderundersøkelsen, og du får jo selvfølgelig resultatene digitalt. Vi jo I en digital verden. Hadde jeg nå da stoppet, fordi at det hadde vært en tradisjonell medarbeiderundersøkelse, så hadde jeg ikke snakket om noe mer. Da hadde dette vært det. Men det som den store differensiatoren til Great Place to Work, det jo det at vi måler fra to sider. Så jeg har snakket om medarbeidernes perspektiv. Nå skal vi snakke om ledelsens perspektiv. Hva det ledelsen gjør for å skape de gode opplevelsene som gjør at vi får en god arbeidsplass? Og fra ledelsens perspektiv så en god arbeidsplass en organisasjon hvor vi når våre mål I samarbeid med mennesker som gjør sitt beste og arbeider sammen som et team. Innsikten som vi kan gi dere her, det gjennom at vi evaluerer ledelsens og organisasjonens praksiser. Det vil si I hvilken grad har dere disse praksisene da, som fostrer den bevisste hverdagsledelsen, og som støtter lederne deres I å utvikle en god og effektiv kultur. Det 9 praksisområder som vi ser på og som vi evaluerer. Dette det ledelsen hos dere som selv beskriver hva dere gjør, hvorfor gjør vi det. Og så evaluerer vi disse 9 praksisområdene. Og disse 9 praksisområdene de har en beviselig effekt på utviklingen av tillit, stolthet og fellesskap. Det et strategisk rammeverk, kanskje kall det en kulturrevisjon. Det områder som alle virksomheter jobber med. Mer eller mindre bevisst. Så hvordan dette hos dere? Hvordan jobber dere med å inspirere menneskene deres? Hvordan ansetter dere? Får dere inn de riktige folka? Dette et rammeverk som også ment for å skape bevisstheten til lederne, til HR, rundt hva dere gjør og hvorfor dere gjør det. Gjør dere de riktige tingene? Og det som kommer ut av denne måten å måle på fra 2 vinkler, det jo at vi da krysskobler ledelsens praksiser, medarbeidernes perspektiv, gjennom å se på ledelsens effektivitet. Dette en helt unik måte hvor vi ser på om det vi gjør det riktige og får den riktige effekten. Visuelt så framstilles denne krysskoblingen som en gapanalyse. Her så får vi da en visuell framstilling av om det lederne gjør skaper de riktige opplevelsene. Gjør vi de riktige tingene? Og gjør vi de riktige tingene riktig? Får vi betalt for det vi putter inn? Eller det faktisk sånn at vi overinvesterer? Gjør vi mer enn det som oppfattes der ute? Hvilke grep må vi da ta? Så gapanalysen et verktøy for å hjelpe ledelsen til å prioritere riktig de riktige tingene for å få de riktige effektene. Og da det jo egentlig veldig interessant å vite hvor gapen hos dere? Har dere noen tanker om det? Da har vi sett på hvordan vi helhetlig kan jobbe med dere gjennom å måle de riktige tingene. Vi har I tillegg fått noen utfordringer relatert til at dette jo alt for omfattende. Det tar for mye tid. Vi har ikke den prioriteringen av tid. Det går for lang tid mellom måling og at vi ser noen effekter. Og jeg begynte jo også å snakke om den nye normalen. Så det vi også gjør med kundene våre, det at vi går inn og tilbyr ledestøtte I den nye hverdagen gjennom pulsmålinger.
Dette pulsmålinger som gjør at lederne og HR kan være tettere på. Det hyppigere oppfølginger av enkeltområder eller av tematikk og effekter av de tiltak som igangsettes. Det gjør jo at dere kjappere kan snu dere rundt og justere ved behov. Så nå har vi jo snakket om hvordan, vi har snakket om hvorfor, og da det jo det siste spørsmålet som vi skal se på, jo hvordan sørger vi for at vi faktisk lykkes? Hva det som gjør at når vi vet at vi må måle, vi vet hvordan vi skal måle, men vi klarer ikke helt å lykkes? Dere har igjen gitt oss utfordringer med forankring i ledelsen, prioriteringen av å følge opp tiltak, hva skjer med action i etterkant, holde kontinuiteten oppe, dårlig score blir ikke tatt tak i, og presentasjonene, og hva skjer i etterkant av en måling. Og da det jo det som vi da snakker om med utvikling, og her har vi i Great Place to Work gode erfaringer og beste praksiser på hvordan gjennomføre god prosessdesign. Og Jannik Falk, hvordan kan vi være nøkkelen da, til å faktisk lykkes? Som du var inne på, prosessdesign, det i hvert fall en viktig forutsetning, og du var inne på forankring også. Og noe av det vi ser, og det har vært en stadig større del av vårt rådgivningsarbeid, det handler om å finne riktig prosess som med å skape den bevegelsen, skape de forutsetningene som har vært til stede. Og i prosessdesign så det kanskje det viktigste, vi kan jo begynne med det, som handler om forankring, for det noe som alle dere som ser på i dag vet at skal vi jobbe med kultur, gjøre målinger, så forankringen viktig. Men allikevel så blir det veldig ofte undervurdert, og på en måte helheten i hvordan en forankringsprosess, hva det inneholder, hvorfor vi skal gjøre det, og så videre. Der ser vi at mange tar litt for lett på det, og da kommer vi ikke videre og får det momentet vi trenger i bakkant. Her det hvorfor skal vi gjøre dette? Hvordan henger dette sammen med strategien vår? Ekstremt viktig å få på plass. Har vi med hele ledergruppa? Vi må begynne der. Men det handler også like mye for å få effekten ut, forankring ut over ledergruppa, de andre ledere som skal få dette ut i organisasjonen. Så mellomlederleddet, vi skal kalle det alle ledere som skal jobbe med dette i bakkant, ekstremt viktig at de får de forutsetningene de trenger å ha for å kunne leve dette videre og få dette ut i organisasjonen. Så forankre, det ekstremt viktig. Også at dette her tar tid. Marianne har vært inne på mange gode argumenter for til metoden, så må det med finansielle resultater og så videre, ekstremt viktig i en forankringsprosess, og tydeliggjøre at vi måler noe som har effekt. Område nummer tre som jeg har lyst til å trekke frem, det handler om strukturer. For der går det også inn på de kallet praksisområdene, policies eller praksiser som Marianne også nevnte, i forhold til å se hvordan det vi kan legge til rette som gjør det lettere å lykkes med dette. At vi har praksiser som gjør at jeg som leder kan få dette som en integrert del av måten vi jobber med kultur og lederskap på. Og kontinuerlige forbedringer. Jeg har lyst til å bruke noen eksempler for å illustrere det fra kundene som vi jobber med. For eksempel ledermøte, avdelingsmøter, allmøter, det en del uformelle eller formelle praksiser, og ofte faste strukturer, faste agendapunkter. Mange av de som lykkes, i utgangspunktet så har de kanskje ikke dette som tema på ledermøtene i det hele tatt. Så første punkt å få det der, men de som virkelig lykkes, det at de snur agendaen, som de kaller det, og setter kultur, lederskap, jobbe med dette, de forbedringsprosessene, som agendapunkt nummer én, sånn at det ikke blir den salderingsposten som veldig mange av dere sikkert opplever ofte. Det handler om mellomledergruppa, som jeg var litt inne på i sted. Selvfølgelig avhengig av størrelse på type virksomhet, men det også ofte veldig der vi inne og støtter. Hver må definere mellomlederarenaer, mellomledersamlinger av forskjellige karakter, nettopp for å finne ut hvordan det vi på en god måte som mellomleder skal ta dette videre i organisasjonen. Forankringen og prosessmessig og gjensidig læring. Så dimensjonen og de som skal eksekvere ut på det som blir prioritert, ekstremt viktig og en stor fallgruve mange steder. Analyse, det også mange som går litt raskt i forhold til når man gjør en undersøkelse. Uansett hvor god undersøkelsen
ta magefølelsen, eller dette tenker vi I ledergruppa, dette det viktigste, nå kjører vi på, her kommer noen fokusområder og tiltak. Det ekstremt viktig å finne den balansen I hva det vi faktisk vet, hva undersøkelsen har gitt presise svar på, og hva det vi må gå dypere, kalle nedenifra opp prosess, for å lytte og forstå godt nok, før vi tar tydelige prioriteringer og beslutninger. Så analysebiten og rotårsak, og det hva det som egentlig ligger bak, ekstremt viktig. Og det også veldig viktig når det handler om mellomledere, når vi skal jobbe med resultater på et enhetsnivå, avdelingsnivå og så videre. For det noe, hvis vi går da til prioritering, så det noe av også kjernen som vi veldig ofte møter, som kan en av de største barrierene. Det handler om at man har prosesser I enheter og avdelinger. Mellomlederne, det ikke dette de driver med til daglig, I sitt daglige virke. Så man ikke helt skrudd på eller kledd på I forhold til å lykkes med å få reelle og de tiltakene og fokusområdene som faktisk betyr noe. Det blir veldig ofte, som vi ser I hundrevis av samlinger som vi har vært en del av, å se at det blir tiltak som egentlig ikke har noen effekt, mer hygienefaktorer og den type ting. Så det ekstremt viktig at vi må ha alle disse andre leddene på plass I forhold til å kunne være sikre at vi prioriterer det riktige. Og når alt det på plass, så det masse metoder og verktøy som også blir en del av design og prosess I forhold til hvordan det vi skal følge opp og så videre. Men har vi strukturen på plass, dette står på agendaen på ledermøter, dette står på avdelingsmøter agenda, for eksempel også om det ligger inn I business reviews som mange virksomheter har. Når jeg skal rapportere hvordan går det I vår virksomhet, I vårt tilfelle rapportere til USA, snakke med USA, hvordan det, står dette på agendaen, står kultur og hvordan vi jobber med det på agendaen, eller gjør det ikke. Veldig betydning for til hva som, hvor vi setter fokuset og oppmerksomhet. Så jeg tror det kanskje en liten lynrask oppsummering på noen suksessige greier som vi ser hverandre. Ja, bra. Og det sånn at dere ønsker mer støtte på dette med prosessdesign, så vil vi veldig gjerne være med på den prosessen. For det det som sørger for at vi lykkes. Det det som nøkkelen til at det ikke kun blir dette HR-prosjektet eller en ny medarbeiderundersøkelse. Og da vi snart klare til å oppsummere. Vi har sett på hvordan vi kan hjelpe dere med innsikt og analyser gjennom å se på organisasjonskulturen, ledelsens praksiser og ledelsens effektivitet. Vi har sett på viktigheten av god prosessdesign for å sørge for at vi faktisk har utvikling og bevegelse. Og da, det siste jo å anerkjenne de som lykkes. Og den employee branding-effekten, det å ha et godt arbeidsmiljø, det å ha en god arbeidsplass, det fantastisk viktig, for eksempel I rekruttering, I å kunne vise mot kunder. Og dette gjør vi jo gjennom Great Place to Work-sertifiseringen, kåringen Norges beste arbeidsplasser, som vi har en gang I året, og anerkjennelsesprogram. Så da håper jeg at du har fått litt innblikk I hva Great Place to Work gjør, hvordan vi kan hjelpe deg og din virksomhet med å skape kultur som ditt viktigste konkurransefortrinn. Har det kommet noen spørsmål underveis som vi kan svare på nå? Hvis ikke, så vil jeg veldig gjerne at dere tar kontakt med meg I etterkant av webinaret. Det kommer en mail med et lite evalueringsskjema. Ta og bruk det, gi oss litt input på hvordan var dette her, og still de spørsmålene dere eventuelt har. Så tenker jeg egentlig bare å avslutte med å si, påstanden, kultur og ledelse kan ikke måles. Medarbeiderundersøkelsen har ingen verdi. Den har det. Kultur og ledelse kan måles, skal måles. Det må gjøres riktig, riktig metode, riktig verktøy. Og når vi først har gjort det, så må vi ha gode prosesser internt som gjør at vi faktisk utvikler selskapet vårt I den retningen vi ønsker for å nå de målene vi har som virksomhet. Takk for I dag.